Dakle, ja. Fürst den Sommer. Jetzt muss ich gehen und essen. Sehr gerne. Hallo? Yes, sir? Fis sind deshalb. Oh, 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 5000, ja. Så det er bare til å være med delta. Og dere kan komme veldig godt ut av det. Mye bedre enn meg. I dag har vi et spesielt tilbud til dere. Og det er med 20% rabatt for alle gillies ut. Så jeg anbefaler dere hvis... Hvis dere vil gjemme dere, så slår dere til i dag. For nå har vi et stort tilbud. 20% for alle gillies ut. Og så må jeg... En konkurranse i dag også. Ja, ja. Og konkurransespørsmålet mitt. Så er premien. En Game On jakke og en Game On Ritzlop kamuflasjebuksa. Perfekt hvis du skal gå turer i skogen. Størrelse kan du selvfølgelig velge selv. Mitt spørsmål i dag er da... Nei. Hva er maks tillatt utgangshastighet for papermarkører? Er det alternativ nummer 1, 300 fot per sekund? Eller alternativ nummer 2, 400 fot per sekund? Eller alternativ nummer 3, 500 fot per sekund? Svar på dette spørsmålet og vær med i trekningen av en gamenuniform. Og så ses vi i morgen for en ny episode til 2. desember. Woohoo!